skåpene. Men garden kan bryte ned da, Karasjøs. God kveld alle sammen. Jeg heter Elin Koven, jeg er fra Karasjok. Mora mi heter Brita Koven, faren min er Atle Koven. Og bestemora mi er Inga Eriksen, som drev Ravnastua fjellstua som måtte på Karasjok. Og jeg skal bare presentere bandet mitt med en gang. Og det er Johanni Silebra, uslåelige gitaristen, og produsent. Og så på trommer og askebager og perlig kjæler og masse skinnende greier. Jeg er fra Bodø, Alexander Kostopoulos. Og så har vi Morten Kvam på gitar. Nei, bass. Fortsatt på gitar. Bassgitar og dronninga av alle ferier i Skottland og Norge, Sarah Jane Summers. Leokte på Gjerde Dorgela. Juslede Lojo. Jeg visste liksom ikke jeg skal snakke på norsk, eller samisk, eller engelsk, eller... Is anyone here that doesn't understand Norwegian? Say yes. Yes. Ok, vi skal gå til neste sangen med Olda Nikte. Og på norsk så blir det Huldra Kaller, og den har vi laget en superfin video til, og den må du gå og se på YouTube, for at i den videoen så får jeg lov til å være huldra, som lokker unger og menn inn i skogen. Så den er kjempeartig for meg å lage og se på. Så hvis du vil se på den.
itu tenemos modelaron muovtiskerros musiker. Det var to låter fra det forrige albumet mitt som heter Gigo Musica, Frozen Music. Og siden den gang så har jeg gitt ut en nytt album som kom ut i fjor i november. Den heter, ja. Og det er Johannes som har produsert det, og den heter Maizan Få, og det blir på norsk tø, det vil si tøvær. Hvis noen har hørt om det før. Det er ikke så veldig mye brukt, men det høres kult ut. Og den her låta vi skal spille, den heter Jo så mye vi hatt, If You Agree, og så på norsk blir det Hvis du er enig. Og da synger jeg om det at når man for eksempel treffer noen som er tiltrukket av, så kan det være at man får et sånn perfekt bilde av den personen, og det bildet kan bli sant hvis den andre personen er enig i det. Men hvis den andre personen ikke er enig i det, så er det ikke en sannhet.
logito. Täällä me kasutaan oppilailla on opiskelus liikkuneku. Ja tämä muistetaan vielä, että muhtimen saittelevat, että aina min pisse on läät liikuras tai läät on järs, niin on tällä lampilla, että diktit och järs läät liikuras. Så nästa sång jag ska spela den heter Liikkuneku och på norska är det en dröm om lycka. Og i den snakker om at noen ganger så kan det være det at det som står mellom deg og lykken er du selv. Og det er en oppfordring til alle om å tillate seg selv til å være lykkelig.
eksempel David, han avanete omszedł johti jo sai kokoisuudenkin fakta matchil tuenteria joja Gabriela uutti ja vuot Charlan tu makstit ja tasavalla ammisahtaa taas matkiin taitamaitena kuhkia matkilaan kuhkaa kun piäsan läivät vastuu. On någon som chantar där? Du chantar där, ja. Bra. Jag fortalte, jag ska fortelle Salero. Jag fortalte det som skjedde litt samisk. Så denne sangen handler om at i Nord-Norge så er det alltid sånn når man skal reise noen plass, så må man reise ganske langt for å besøke andre folk, så man er alltid over fjell og vidde og skog og vann og alt mulig av natur. Så denne her sangen handler om at men den sangen handler om at den reisa er verdt det fordi man får lov til å treffe noen som man har hatt lyst til å treffe.
Bahtelarla Aksjaska. Dan želim ono nekim dope ožen ušlo, se lekin do okto pohudavja. Ja, no, to er skjønt det der. Den sangen vi skal spille nå, den er helt stille. Aksjaska. Og den skrev jeg etter at jeg hadde bodd i byen noen år, og jeg følte en sånn ensomhet som jeg ikke hadde møtt før.
på Rådshjemmet. Det er første gang jeg er her i Bodø, så det er kjempeartig at vi kunne komme hit og spille for dere. Og jeg er superglad for at alle dere har kommet hit. Det er ja, jeg er kjemperørt. Eller hva skal jeg si? Beæret, eller hva det er rett ordet. Men også at hvis det er noen av dere som har tatt bilder, så er jeg interessert i å se dem. Er det lov å si det? Hva sier alt? Bare hvis dere har bra bilder, så fortell det til deg. Ok, det skal ja, for det er første gang i Bodø, så må jeg bevise det. Men den neste sangen som spiller nå, den heter Varm og Trauga, Heartlights. Og den har jeg også laget en video, så den må dere også se på YouTube. Og den handler bare rett og slett om forelskelse, og den følelsen man får i kroppen når man er forelsket. Man får trykk i hjertet og kriller i magen, det hopper i blodet, og det blir varm på øya. Og sånt. Det står i teksten, så det må det jo være sånn.
kan ikke alle sami alle spille. Ja, da nok det var slammen. Ikke mer voldsøy hatt, jeg må gjøre bare som en waving, da har T-beide etter beide masse herte. Ja, noe som jeg skrev og vi har DVD wave-musikk. Ja, da må bare være til mange konserter etter SLs. Vi har jo kommet hit for å feire Samefolkets dag. Eller samene som har filialdag. Jeg bruker å si Samefolkets dag. Mens andre sier sammenasjonal. Men i hvert fall, i den anledning så har jeg satt ned noen priser på T-skjorter og hettegenser som jeg har, så det er samerabatt på det. Cirka. Samerabatt eller samerabatt? Det er samerabatt, så alle dere som er her får samerabatt. Jo da, jeg har CD-er. Så jeg har 2 CD-er. Den første gikk med Musica, og så har jeg den nye som kommer i november. Mai, sant, så... Gidder du å signere? Ja, jeg gidder å signere alle, så ja, så klart gidder jeg det. Så jeg kommer til å stå her ute i gangen etter konserten, så kan dere kjøpe ting hvis dere vil. For at nå har vi jo kommet til den siste låta. Og det er en låt som er dedikert til bestemoren min som har pratet om i sted, som har bodd på fjellstua. Og hun fortalte historien om hvordan det var å bo der oppe, og hun var jo der i 50 år og fikk kongens fortjeneste så hvis dere hører på scenen, den første scenen blir på Musica, så kan dere høre når hun forteller hvordan det var å bo der.
Elin Summers! Mamma, Elin Koller, Olle Viktor. Ja, tällä mikä on vielä oppilailla namnalle aina ne sån här hundburs. Ja da muistetaan til att vi har aina fast den älgmista hur borta. Den här sången som heter Aina Lenne, det betyder vi ses. Så den passer veldig bra at vi spiller den. At den handler om at vi alltid ses igjen i dette livet eller det neste.
bara om de får bara vara här en liten stund så jag vet så många som är samlade. Hon kommer att stå sen.
vi ikke så lett å gjøre til lags. Så gjør dem oppmerksom på hva vi hadde i barn, og prate litt om det, og at vi kanskje kunne Her har du mer. Teipen, kan du hive det i en søppelbøtte? Hæ? Om du kan få kveil? Ja, det kan du vel. Se, kom hit.
på at vi er ferdig med